Coops bygget størst i landet på maling. Vi har alle kvaliteter fra det rimeligste til det beste. Akkurat nå får du 10 liter Drygolin oljemaling og dekkbeis for utvendig treverk som værbestandig og vannavisende til kun 598 per spann. Og 10 liter Drygolin Plus, en moderne, meget værbestandig oljemaling som holder fargen lenge og har høy glans til kun 898. Og 10 liter Drygolin Ultimat, ekstremt værbestandig med høy glans og UV-blokk for lengst levetid. Kun 1390. Hos Coop Ops Bygg og Coop Ops Hypermarked.